Alright, you ready? Hard mode. Slash hex. What the? What? Hacks are not working. You ready? Slash hex. Gone. Got rocked. Oh. This is a story about a homo named Ola Brown. Han homo. Han tough. Han rompis venn med nasse neff. Uh-oh. Han heter Ole. Ole Brown. Han verdens kjent for å være dum. Ole homo, men hva det for noe? Rumpedasking ikke sunt, men Ole gjør det året rundt. Uff da, såre rumper ikke godt. Men Ole syns at det jævla flott.